V75 sirkuset det har forflyttet seg til Bergen Travpark. Vi skal kåre en NM-vinner for de stallansatte. Det går som V75 2 og V75 4. Favoritten i V75 1 det er Farah Dibba River, kommer fra stallen til Kjetil Helgestad. Deigstad. Fjerdløpet V75-1 er kommet av gårde. Det åpner med dundrende galopp for en Farah Dibba River. Vi har her nummer tre, Alo Angel, som tar føringen. 6 Queenswood kommer utenifra. Kommer her inn på den første svingen med nummer tre, Alo Angel. 6 Queenswood. 6 Queenswood i ferd med å overta galopp. Var det for nummer fem, Invicta. Først i andre sporet da, nummer syv, Sissel. Det er nummer 6 Queenswood som leder foran tre, Alo Angel. Vi har tredje gjesten som er innvendig to, Restless Evita. Bak den i Savona Bavene. En 10,3 åpning på nummer 6 Queenswood. In på den andre svingen med Vassberg 6 Queenswood som er nestfavoritten i V75. 6 Queenswood foran 7 Sissel som er først i andre sporet. Lederyggen har nummer 3 Alo Angel. Tredje gjesten på innerspor 2 Restless Evita, bak den nummer 9 Savona Vabene. Vi har det er litt bytte der foran nå. Det er Bua som er på utsiden mot Delic Hanover. Vi har andre utvendig 7 Sissel. Kommer her mot passering 1000. En 13,7. Tredje utvendig er det på nummer 4 Alberte Merci. Fjerde utvendig på 10 West Coast og 11 Tay Bakery og nummer 12 Yankee Cat. Fortsatt Vassberg 6 Queenswood. 6 Queenswood foran nummer 3 Alo Angel. Så har vi innvendig nummer 7 Sissel som kryper inn et spor. Vi har først i andre spor 8 Delic Hanover, andre utvendig 4 Alberte Merci. Så finner vi 10 West Coast, der bak 11 Tay Bakery og nummer 12 Yankee Cat. Så støter Mitchell med nummer 4 Alberte Merci. Kommer her nå straks inn på den siste svingen. Fortsatt 6 Queenswood, 6 Queenswood. Vassberg foran nummer 3 Alo Angel. Så kommer 4 Alberte Merci nå rundt den siste svingen. Der bak prøver 10 West Coast med et angrep 11 Tay Bakery og 12 Yankee Cat. Men de har langt frem til nummer 6 Queenswood. Første fem siste runde, en 15,1. Vi kommer her tidlig på oppløpet med nummer 6 Queenswood. 6 Queenswood. Alberte Merci prøver seg. Queenswood fortsatt foran Alberte Merci. Vassberg er fortsatt først med nummer 6 Queenswood. Så kommer også nummer 10 West Coast. Her oppe under mål så er det 6 Queenswood. Det tettner litt til den siste biten. Så kommer 10 West Coast. Deigstad. Femte løpet V75 2 er kommet av gårde. Innvendig av en Karmland Stilson. Midt i banen så kommer 5 Stumne Flinka. 5 Stumne Flinka på vei til Tet Galoppera, 3 Lustra Oda. 5 Stumne Flinka som lengst ut kommer 8 Aragon. Vi har en Karmland Stilson er den som er nå på utsiden. Andre utvendig, der finner vi nummer 12, Rano Hilda. Det vil si det er to Verdal Svarten selvfølgelig skal være i andre utvendig. Vi har lenger inn, så finner vi 4 Lustra Hera, passert første 500 meter. 1.28,7. Litt press nå fra en Karmland Stilson til nummer 5 Stumne Flinka. Nå inn på den andre svingen, så overtar en Karmland Stilson tredje valget. Det er nummer 2 Verdal Svarten nå som er først i andre sporet. Så finner vi
till Julie som är gått med också. Men kommer här med passering 1000 meter så är det en Kamland Stilson föran fem Stumne Flinka. En 28,9. Först i andra spåret där finner vi nummer 2 Värla Svarten på gång är nummer 9 Finland Fox med att hålla Rano Hilda. Bak där 7 Kleppe Fracken. Vi har i fjärde invändig nummer 10 Julie. Bak den igen då nummer 6 Pytt Elde. Men där nummer 1 Kamland Stilson, där nummer 2 Verdal Svarten med där också nummer 9 Finland Fox. Också 12 Rano Hilda som är gått med. Kommer här med nummer 1 Kamland Stilson och strax in på den sista svingen. Vi har 2 Verdal Svarten. Vi har första fem sista runden 1:30,9 fram mellan hästar också 7 Kleppe Fracken. Men det är nummer 12 Rano Hilda som är den som är närmast fram invändig kommer så nummer 7 Kleppe Fracken. Kommer här till i upploppet nu med nummer 1 Kamland Stilson. Där 12 Rano Hilda är väl den som är närmast. Till i påplöpet här med nummer 1 Kamland Stilson så får också nummer 7 Kleppe Fracken öppning. Spurtar våldsamt här mitt i banan nummer 7 Kleppe Fracken. Där 7 Kleppe Fracken och Kristina Kjennare den som har den största farten 7 Kleppe Fracken föran 1 Kamland Stilson 12 Rano Hilda. Vi är igång med det sjätte löpet som är V75-3. Vi har invändigt 2 Fighting och Diva längre ut så kommer 3 Glamour Jet M med också 4 Not Over For You. Lite försiktig inledning på en Fotolicious som är i det tredje paret invändig. Men vi har här 3 Glamour Jet M. Det är 4 Not Over For You. Det är Tom-Erik Solberg nu som är färd med att ta. Vi har Solberg i föring med 4 Not Over For You föran 3 Glamour Jet M. Tredje gästen invändig är nummer 2 Fighting och Diver bak. Den sitter en Fotolicious. En 14,1 är passeringen. Vi har 6 Operandi som är den som är först i andra sporet. Så sitter Kolle i det andra utvändiga med nummer 9 Nonstop Rascal. Bak den sitter 11 Decentra Dream AT. Så är det väl Bua nå som är på gång med det var Spice som är på gång med sig VJ Follow Me för den går ni nonstop och raskar det vi kommer här nu mot passering 1000 meter med 4 Not Over For You för sällskap av nummer 9 nonstop och raskar. En 18,1 i andra utvändig 6 Operandi. Blir hängt ut upp i spåren blir nummer 7 VJ Follow Me. Blir en tuff tur för Vassberg. Tredje utvändig har nummer 11 Decentra Dream AT. Där bak också nummer 12 Mo Hagen som bier sig iväg. Får med sig bur med 8 Plastegg. Och gå en tuff tur nu när man ser VJ Follow Me för det är Solberg. 4 Not Over For You. Förra fullt av 9 Nonstop Rascal i ledryggen nummer 3 Glamour Jet M. Hermetisk inne sitter nummer 1 Fotolicious. Kommer nu strax in på den sista svingen och med det 4 Not Over For You. Nonstop Rascal. 7 VJ Follow Me jobbar på. Detsamma gör nummer 12 Mo Hagen samman med där bak 8 Plastegg. Första fem sista runden 1:17,3. Vi har 6 Operandi runde vi glätta öppning med nummer 11 Decentra
ATM-en har så langt ikke åpning. Vi kommer her ved utgangen av den siste svingen. Åpning har tre Glamour Jet M. Tidlig på oppløpet her med nummer 4, Not Over For You. Vi har Nonstop Raskel, så kommer også løse nummer 1, Fotolicious, som kommer her midt i banen for Gundersen. Etter sen åpning så kommer en Fotolicious, som først på foto foran 4, Not Over For You. Bilen slipper her feltet til det sjunde løpet. Innvendig så har vi tre Emil Fame. Deretter fire Egg Black Attack. Så har vi fem Paddington Face. Og stykket ned til nummer 6 Red Hot Firestorm. Det Paddington Face som lengst ut. Vi har her nummer 3 Emil Fame. Fem Paddington Face. Nestfavoritten på vei frem. Fire Egg Black Attack har fått lederyggen, så følger 6 Red Hot Firestorm en bit ned til nummer 2 Officer Kronos. Så har vi nummer 9 Høvings Unbeatable. Prince. Vi har en åpning på 1.10,6. Overtar nummer 5 Paddington Face nå inn på den andre svingen foran 3 Emil Fame. Det to Gaute Lurehester der foran og Paddington Face. Emil Fame. Så følger Egg Black Attack. Fjerde hesten fortsatt 6 Red Hot Firestorm. Feltet strekker seg litt nå i det der bra tempo av forestillingen der foran nå opp mot passering 1000 meter med Christina Ahande 5 Paddington Face. 1.13,1 i det vi har en runde igjen foran Emil Fame. Så følger først i andre sporene i Høvingsund Beatable. På gang er nummer 10 Eye of the Tiger. Med der bak et angrepp også nummer 11 Pearl Harbor. Der bak finner vi også 7 Express Rapida. Sitter litt innvendig bak, gjør 12 Last Hooray. Vi kommer her med nummer 5, Paddington Face. Det nummer 9, Høvingsund Beatable nå som går best, sammen med 10, Eye of the Tiger. Eye of the Tiger som favoritten, flyr fortest nå av samtlige. Eye of the Tiger i ferd med å overta fra 9, Høvingsund Beatable nå inn på den siste svingen. Der bak kommer 6, Red Hot Firestorm. Første fem siste rundt går 1.15,4. Rundt den siste svingen så det Josefine Eilertsen med nummer 10, Eye of the Tiger. Går til angrep, gjør Ole Kristian Kjenner med nummer 9, Høvings Unbeatable. Der bak har vi 6 Red Hot Firestorm over gangen av den siste svingen. Så har vi nummer 10, Eye of the Tiger, mot nummer 9, Høvings Unbeatable. Nummer 10, Eye of the Tiger, fortsatt først og går under her den siste biten. Niklar Lilles favoritten. Nummer 10, Eye of the Tiger, vinner fullt av nummer 9, Høvings Unbeatable i kamp med 6 Red Hot Firestorm. Fjerde i mål, 12 Last Hooray. Var gjort til stor favoritt i dag, nummer 10, Eye of the Tiger her i V75-4, og det gikk jo kjempebra det, Josefine. Ja, heldigvis gjorde det. Du litt gjennom løpet. Han var fryktelig tråkket, jeg slet liksom å få fart med, men det gikk jo fort fremme der, og med en gang jeg kom i ryggen på Ole Kristian, tenkte jeg, nå får vi bare prøve. Og da tok han virkelig tak i det. I siste svingen der, hvordan følelsen da i kroppen? Akkurat når jeg kjørte forbi Ole Kristian, så var det bra, men som en gang vi kom foran, så bremset han litt, så da tenkte jeg, åh. Men heldigvis så startet han opp igjen. Hvor stort det for deg å vinne V75? Nei, det min første, så det veldig stort. Og moro da å gjøre det i NM for stallansatte? Ja, det veldig gøy, veldig gøy. Gratulerer så mye. Tusen takk.
1 2 Kjør! Da kommer vi av gårde med det åttende løpet som V75-5. Vi har til tete nummer 1 Vertigo Dominant, som den som løser best sammen med 4 Teddy Jenta. Deretter følger 5 Eldus Odin, som detter ned i andre utvendig. Galopperer like godt nummer 5 Eldus Odin, favoritten i trøbbel her rundt den første svingen. Hvor vi har nummer 1 Vertigo Dominant. Det 4 Teddy Jenta som på utsiden, så følger 2 Tana Faxen. Deretter 7 Mos Lomen som med som fjerde. 6 Valdemax, så nummer 13 Høvding Jaros. Kommer her med en Vertigo Dominant som passerer første 500 meter. Går til 1.31. I det vi skal inn på den andre svingen, så er det nummer 6 Valdemax nå som ferdig med å lande på utsiden. Leder ryggen 2 Tana Faxen. Seks Valdemax er nå fremme hos nummer 1 Vertigo Dominant. Vi har 2 Tana Faxen, tredje innvendig 7 Mos Lomen, tredje utvendig sitter nestfavoritten 13 Høvding Jaros. I det vi kommer mot passering 1000 meter, så er det 6 Valdemax nå som er oppe og trykker på ledende 1 Vertigo Dominant. En 29-2 er passeringen i det vi har i en runde igjen. 6 Valdemax, 1 Vertigo Dominant. 2 Tana Faxen på gang i sporene, 9 Prinsesse Sølv. Med der bak et angrep 8 Tuxi Frøya, sammen med 12 Øvan Jerva. Også tenkt seg et prøve å komme tilbake med 5 Eldus Odin. Kommer her med nummer 6 Valdemax nå som er overtatt fra 1 Vertigo Dominant. Vi har fortsatt 2 Tana Faxen med som tredje på gang, 9 Prinsesse Sølv. Sitter litt stengt, gjør nummer 13 Høvding Jaros det samme, gjør 10 Bjørnemyr Victoria. Kommer her med nummer 6 Valdemax nå straks inn på den siste svingen. 6 Valdemax foran 2 Tana Faxen, 9 Prinsesse Sølv. 8 Tuxi Frøya prøver seg. Deretter 1 Vertigo Dominant. Vi har nummer 6 Valdemax, 2 Tana Faxen og nummer 9 Prinsesse Sølv her rundt den siste svingen. Galopper det vært 4 Teddy Jenta. Prøver 8 Tuxi Frøya seg nå ved utgangen av den siste svingen. Bak fra 12 Øvan Jerva, vi kommer her nå ved utgangen av den siste svingen med nummer 6 Valdemax. Valdemax foran Prinsesse Sølv. Så kommer 8 Tuxi Frøya med angrepet. Vi har Prinsesse Sølv oppe på siden av Valdemax. Det 9 Prinsesse Sølv som kobler grepet her for Svein Ove Vassberg. Midt i banen også 8 Tuxi Frøya. Så kommer også Høvding Jaros lengst ut med så langt. Så er det Svein Ove Vassberg med nummer 9 Prinsesse Sølv som vinner fullt av 6 Valdemax. Som kom tilbake ytter så 13 Høvding Jaros. Norgesmesteren for stallansatte 2017, det Louise Trudvang. Gratulerer så mye. Takk for det. Du, på forhånd, hvordan så du på sjansene til å bli NM-mester? Nei, jeg så at jeg hadde 2 gode, men jeg hadde veldig dårlige spor, så det klaffet jo veldig bra i dag. Du la grunnlaget i et løp utenfor V75-spillet her med Ernest Lane, men i det siste løpet her så måtte du ha en topplassering. Hvordan gikk tankene der? Ja, jeg tok forsiktig ut for han kunne hoppe i første sving og hadde mye å kjøre med, så da sendte jeg igjen 600 igjen, og han fullførte kjempebra. Visste du før det siste løpet her hva du måtte få for plassering for å ta NM-titteren? Ja, det visste jeg, og jeg var veldig redd for å få mest poeng for driving, så jeg måtte tenke litt på det også. Hvor høyt henger en NM-titel for deg? Veldig høyt. Det er jo noe av det største vi opplever som stallmenn, så det er jo ordentlig bra. Laubakrans, sykkel, kommer den til å bli brukt? Ja, nå kan jeg sykle i starten og få trimme litt. Du gratulerer så mye som norgesmester. Takk for det. Start.
Niende løpedagens dobbeltdelen har kommet av gårde. Vi har innvendig nummer 1, Speedy Gun, Sali på utsiden. Nummer 2, Flirtin Beach. Lengst ut så forsøker de også der 7, Tool Time. Vi har 8, Facebook, som er vel den som er lengst ut med også nummer 2, Flirtin Beach, som er med i det andre utvendig. Men vi har her nummer 1, Speedy Gun, Sali. Speedy Gun, Sali, som tar hånd om føringen opp mot passering i første 5. Går etter 1.11 med nummer 9, Explosive Lane, i ryggen på utsiden. Nummer 5, Ridolini Park. Vi har så nummer 2, Flirtin Beach, 4, Danceli. Galoppet har vært 8, Facebook. Så er han også borte, nummer 3, Uraka Skilberg, 12, Fight Online. Vi har en Speedy Gonzali nå ut på den siste siden, foran 5, Ridolini Park. Vi har 2, Flirtin Beach. Deretter 4, Danceli. Forsøker der bak, gjør Solberg med det, nummer 7, Tool Time. Vi kommer mot 1000. Går til 1.14,6. Da er det over for nummer 1, Speedy Gonzale. Det overtar Ridolini Park. Ridolini Park foran nummer 2, Flirtin Beach. Vi har så nummer 4, Danceli, som er der bak sammen med ny Explosive Lane. Kommer her nå straks ved utgangen av den siste svingen, så finner vi nummer 5, Ridolini Park, mot nummer 2, Flirtin Beach. Der bak 4, Danceli, som prøver et angrep. Ridolini Park, vi har Flirtin Beach. Vi har Danceli, så kommer det hester lengst ut. Det er vel nummer 7, Tool Time. Vi har her kort for mål, så er det Kollen. Kollen er først med det, nummer 2, Flirtin Beach, foran 4, Danceli. Vinner av V75-6, det blir nummer 2, Flirtin Beach, Morten Strand. For en fantastisk fin seier. Ja, utrolig bra, vet du. Det er en fighter. Du, på forhånd i dag, hvordan gikk tankene dine da? Nei, jeg så jo for meg en mulig rygglederscenario med rygg på Speedy Gonzali og Uraka Skilbakk på utsiden. Men det er jo grunnen til at jeg lar de proffene kjøre og ikke kline med det selv. Og du tar ikke turen fra Østfold helt for evig? Nei, det er jo fantastisk. Nå har han vinner i både grunndivisjon og 3 seier i bransjedivisjon, og nå fikk han en sølvdivisjonsseier, og så er det en helt fantastisk test. Du, gratulerer så mye. Tusen takk. Det var Morten Strand, det, og Flirtin Beach, som tar seg av V75-6. Kun finalen igjen nå, og der får vi en stor favoritt i nummer 3, Torben. Tiende løpedagens dobbelt 2 er kommet av gårde. Vi har innvendig en Vertigo Håkon. Lenger ut så har vi 3 Torben, som løser fint. Utenifra så var det galopp for nummer 7, Tusvær Loke. Fint med er nummer 5, Tangen Tia. Finner vi innvendig en Vertigo Håkon. 7 Tysvær Loke er i trøbbel her. Vi har hest nummer 7, disket for galopp. Er den borte, da er det Torben Rundevik som leder her opp mot passering de første 500 meter. En 22,4, da lander nummer 8, BB Terje T på utsiden i andre utvendig. Nummer 4, Jervsin SK. Lederyggen 5, Tangen 10, deretter innvendig en Vertigo Håkon, så finner vi nummer 2, Frøyetrym, bak den 9 pågangs mot. Har etter seg nummer 10, Holen Odin. Der bak nummer 12, Mjølna Fokus. Kommer her nå straks ut på den siste siden. Der sender Buer i vei nummer 9 pågangs mot. Kommer her mot passering, 1000 meter med 3, Torben 8, BB Terje T, 5, Tangen 10, 4, Jervin SK.
1.23,8 passeringen er det. Vi skal straks inn på den siste svingen. Fortsatt med Torben, favoritten, og Rune Vig der foran 8BB Terje T. Vi har Tangen, Tia, vi har Jervenes K. 9 pågangs mot. Deretter Kolle med det 10 holene Odin som prøver seg. Kommer her nå straks ved utgangen av den siste svingen. Med det nummer 3, Torben. Han prøver å rykke litt der. Får en luke nå ned til 5 Tangen Tia. Rune Vig kommer først ut i oppløpet med favoritten 3 Torben. 3 Torben foran 5 Tangen Tia. Vi har Jervsin Esk og vi har BB Terje til Holene Odin prøver. Men her kort for mål så er det fortsatt det nummer 3 Torben der Rune Vig. Han går unna favoritten til slutt og vinner dagens dobbelt 2. Nummer 3 Torben. Selv om det går litt trådere så er det 3 Torben som vinner foran 8 BB Terje. Terje T.S. og 5 Tangen. 10. Dagens siste vinner, det ble Torben som leder hele veien. Det var en fin seier det for Rune Vig. Vi har hatt all slags vær her i Bergen i dag. Det har vært en fin V75-runde med en Norgesmester for de stallansatte i Louise Trudvang. Neste runde, da forflytter vi oss til det blide Sørland. Vi ses igjen da. Takk for i dag.